fant en god idé hos en av leverandørene våre. Det er noe som vi kaller for en lunnekrok. Det er en universalkrok som tåler inntil 4,5 tonn i trekkraft. Den kan du putte inn på en ordinær hullbom. Og så bruker du snarekjettinger. Og når du er i skogen nå, så kan du løfte opp etter 4-5 stokker for den del og dra med deg hit på traktoren. En genial idé, som er tillegg et annet redskap som du har. Da har du plutselig en lunnebom, så har du et tilhengerfeste, og så har du et trekkøye og en 50 mm kule. Og i tillegg så har du lunnekroker for lunne tømmer, eller det du måtte ønske. Den passer inn på vanlige standard lunnekjettinger. Det synes vi var en god idé.